Arne som innroper i storingen, han venter nå på treg med parskjer. Han roper og roper og roper. Skal dere komme og starte, gå løpet deres, så må dere komme. Det er ikke lenge før landslaget skal begynne å gå. Og hvis det er noen av de, så er det jo ekstra trist, selvfølgelig. Arne, desperat rop om hjelp. Kom til start. Agility til neste år.